Ja, nå er det mulig å sykle opp her, og nå kan du leie sykkel hvis du vil. Vi er første sted i landet som har utleie av fatbike, og håper jo med det at flere skal få lov til å prøve dette her, og få smaken på hvor gøy det er. Fatbike er jo da sykler som er laget spesielt for snø og sand, egentlig, og flyter utrolig godt på snøen. Vi har jo et fatbike-ritt her nå i vinterferien. Start et stykke opp i Slalombakken og kjørt big jump og greier med syklene. Og det var en veldig god stemning, altså. Det her er så artig, og det her må bare prøves. Royal Winter Triathlon, verdens tøffeste vintertriathlon. 20 kilometer løp, 30 kilometer sykkel. Og 3 mil på ski, og alt foregår selvfølgelig i langrennsløypene. Men for dem som syns at det her blir litt for tøft, så har vi òg en 40 km. Nå har vi jo vært så heldige at Slopestyle-landslaget har valgt å bruke oss som fast treningsarena på tidligsnø. Og det medfører jo at det blir naturlig å satse på park her på Skei. Vi driver og jobber med å få ny langrennsstadion med rulleskiarena. Det skal skje mye på Skei om sommeren. Det skal være artig å være på Skei om sommeren. Vi har hatt Merida terrengsykkelskole i noen år nå, med gode instruktører og bra opplegg. Så har vi jo bukkerittet. Nå i år har det norgescupstatus, men det her er jo kjempeartig for mange med ulike ferdigheter. Og det er forskjellige løypelengder og forskjellige løypetraseer. Minst like artig for unger. Og sykkel er viktig for oss på Skei, og vi bygger pump track nå når det blir våren. Orientering er en idrett som passer veldig godt her på Skei. Vi har kjempegode kart. Samarbeid med idrettslagene her på Skei er avgjørende for å få til så mye arrangement som vi har. Det er et meget sterkt arrangementsmiljø, og det er bare en herlig gjeng å jobbe med.